Det 11 timer til IKEA åpner i Lillesand. Og foran døren venter Øystein Thorsen spent. Kristiansanderen håper å være den første inn i varehuset. Jeg synes det noen samler på frimerker, og jeg synes dette gøy. Jeg har vært med på sånne ting før, med åpninger av ekspert og sånn som når Ticket reisebyrå i byen åpna. Da satt jeg i 5 døgn på utsida. Da må jeg være først og fremst. Jeg kom i går, ja, men da hadde de så mye å gjøre her og hadde fått beskjed av ledelsen at det skulle ikke noen være noen her i går. Fordi jeg vil være førstevann offisielt til å komme inn på IKEA. Natten er over, og Øystein er kun minutter unna målet. 12 timer kulda bak han, sammen med over 100 nye medlemmer i køen. Så åpner dørene. Applausen stiller. Han legger minusgradene bak seg, for Øystein Thorsen vil alltid være den første kunden til IKEA Sørlandet. Det var en sånn fin mottagelse og spesiell følelse å springe opp de trappene med alle de som sto og klappa. Det var over all forventning. Du, jeg kom hit halv ti i går kveld og har sittet på utsida i hele natt. I 3 minusgrader, men det har gått fint. Jeg har bare gledet meg til å komme inn, og nå er jeg inne.